ute koser folk seg. Inne bekymrer brannvesenet seg for farene det tørre været medbringer. Inngangskiller er faktisk noe av det som vi har mest problemer med. Folk tror kanskje ikke det er så farlig, og så setter de det på brennbart underlag, og så blir det brann ut av det. Visste du at det er forbudt med bruk av engangsgrill? Nei, det visste jeg ikke at det var forbudt. Nei, det er jeg faktisk ikke helt sikker. Så jeg visste nok ikke helt det, nei. Det visste jeg ikke. Ønsker man likevel å bruke engangsgrill, har brannvesenet følgende råd. Skal du bruke engangsgrill, så er det på de ytterste svabergene og ha det på fjell. Flete mener man bør utsette grillingen. Skal man ha varme pølser nå, så får man ha det på termos.